skal ta en vise som en variant av den kjente visa om mannen som gikk seg I veaskog og treffte på den digre kråka. Sånne storskrytarviser, de finnes det mange av rundt om I landet. Den versjonen her, den fra Gudbrandsdalen, etter Kristian P. Åsmundstad fra Kvikne. Kommen, han gikk I beita skog, hørte fuglen sjunge. Så fikk en høre kråka gå, der om det I dette livet sprunge. Kommen, gikk I mot og klokk og se, hørte fuglen sjunge. Jeg mener så kråka vi drepa med, der om det I dette livet sprunge. Sjunge, ta klø om jord, de mørkja greip, der om deg,